Vad säger du sen, Mats? Jag filmte. Jag filmte. God tur till första andra slaget. Nej, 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 jeg har for mye igjen da. Hvor du da, Marius? Er du fornøyd med den? Kamerapress! Golfbanen? Det er kamerapress. Hallo! Ja. Oh yes. So far, so. Skal han kjøpte mens han bare på telefonen? Ja. Tokegolf! Hæ? Da er det vel meg da, inn i toka. Er du inne i Mats og inne i tåka? Ja. Hvor langt du gikk da? Fant du den? Er du optimist? Gikk du så langt? Er det ikke du står og flagger, eller? Ja. Du, bare la det ligge der, vi skal gå tilbake den veien. La det ligge der. Okay. Då är det mig. Par där. Blir det par? Rätt i noter.
Oi, oi, oi. Bogey. Ja, det god. Ja, good game, good game. Nei, vi 18. 18. Hull 18. Hei, Marius. 18. Hull. Siste sjanse til å ski inne. How to get terrorism. Watch this drive. Mikrofonstativ. Yes. Kan du være stille, Are? Ja. Ah! Beautiful!